ut og himmelen. Massasje for kitty cats. Arm stretch. Arm stretch. Silje, hva synes du om katten vår? Herregud. Han er helt stress-free. Jo. Og så krøller det tærne. Han krøller seriøst tærne. Visste du ikke det? Når de koser seg, så krøller de tærne. Det er så søtt. TT!